Hei, jeg heter Christian Allertsen, 29 år og jobber for PA på Asfalt. Dette er mitt sjette år, og dette året her tar jeg også fagbrev. Jeg fikk et tilbud hos en kompis om å sende en søknad. Jeg startet jo bare fra scratch, og jeg har fått opplæring derifra. Og jeg har tatt velt veien da, der jeg jobber 5 år, for å så ta fagbrev. Vi jobber jo da i et lag, der vi har forskjellige oppgaver. Jeg liker veldig godt å kjøre skriden, det er jo det som er det mest utfordrende å gjøre, vil i hvert fall jeg si. Og da står man jo der og må ha mye kontakt mellom han som kjører asfaltutleggeren og han som står på andre siden av skriden. En vanlig arbeidsdag ser vel ut som at vi ser på hva vi har å gjøre, så velger vi hvilken utstyr vi skal med oss, laster det på, kjører ut til stedet, planlegger hvordan vi skal utføre jobben, pakke sammen, og så kjører vi til neste jobb. Det er jo ikke sånn som det var før i tida, der det bare var spader og hele pakka. Nå har vi jo det blir bra mye enklere nå, for vi kan bruke alt av maskiner og alt mulig for å gjøre jobben enklere for oss. Vi må jo se an på hva det er slags utstyr vi trenger, om vi trenger en liten utlegger eller en stor utlegger. Og det ser vi på papiret på hvilken jobb som skal utføres, og så tar vi med oss det utstyr vi trenger for å gjøre det enklest mulig for oss selv. Her ser du da med asfaltutleggeren, og taket er jo da presset ned for å gjøre det enklere for transport og at man ikke tar i noe som for eksempel skilt som henger over veien. Nei, det beste er jo at man ikke er på samme plass hele tiden. Vi kan være en uke her i Tromsø, vi kan plutselig bli sendt 2 uker opp til Alta, opp i Finnmark, ned til Nordland. Vi var veldig mye ned i Vesterålen i fjor, så det å få sett masse forskjellige deler av landet, synes jeg er en veldig fin ting. Nei, altså det er et veldig tungt arbeid. Det kan være veldig fysisk tungt til tider og veldig lange dager. Vi jobber jo ikke 8-4. Vi kan jobbe fra 7 på morgenen til 3 på natta. Det har ikke så mye å si, så du er nødt til å kunne jobbe lenge og ikke bli gretten når man begynner å bli tom for mat. Så hjelper det jo veldig på å være litt fysisk sterk. Du er nødt til å være ute, og du må tåle hardt vær. Det er ikke så nøye om det er pestregnet, eller om det er 5 grader eller 30 grader. Vi jobber i all slags mulig vær. Det er jo man er mye borte. Det er plutselig, la oss si vi er en måned oppe i Alta, så jobber vi jo mandag til fredag, eller mandag til torsdag. Men vi reiser selvfølgelig hjem i helgen. Men det er jo sånn, hvis man kanskje har en liten unge hjemme eller husdyr, så kan jo det være litt. Ja, litt kjipt å være borte fra familien og sånt litt lenger. Her i Nord-Norge så har vi en bra mye kortere sesong. Så her blir det en del mer overtid, og vi har kanskje i forhold til Sør-Norge så har vi 3 måneder mindre tid på å gjøre akkurat det samme som de har. Det er også derfor her oppe i Nord-Norge vi har ekstra mye overtid. Man må bli vant med yrket. Det er et tungt yrke, men du har jo også muligheten til å tjene veldig mye i yrket her i forhold til hvilken utdanning man egentlig trenger.